Så det du trenger for å sette inn en bilbil, det er en bilbil. Du trenger en ståltråd på sånn ca. 10 cm, eller noe lignende. Det du gjør, du lager en slags V ut av den ståltråden. Så setter du den rundt skjegget som er ca. 1 cm eller 2 fra enden av skjegget. Så setter du bilbilen igjennom. Og så er det bare å dra. Sånn. That's it. Det du kan gjøre for å forsikre deg om at den ikke sklir, du kan kjøpe sånne. Så bare dytter du de bak her. Og så er det noen som bruker bare sånne rubber bands. Og fester dem der for bilbilen. Du trenger egentlig ikke bruke noen ting.